Det begynner å bli en del som har logget på, så da setter vi i gang. Jeg sier hei og velkommen igjen til et nytt PE for breakfast. Denne gangen om buy and build som strategi. Vi skal få to presentasjoner i dag fra to EDVCA-medlemmer som har gjort interessante oppkjøp gjennom buy and build. Først ut er Kristoffer Parmo, som er CFO og COO i Verdane. Og han skal fortelle om da Verdane gikk inn i software-selskapet Dapresi i 2017. På det tidspunktet så omsatte selskapet for 60 millioner, og fire år senere så er det gjort flere oppkjøp, og selskapet har blitt en global leder innen software market research med en økning på rundt 3200% i omsetning. Deretter så skal vi få høre fra Fredrik Korterud, som er partner i Norvestor. Norvestor investerte i det svenske skadedyrkontrollselskapet Nomor i 2014. Og gjennom en rekke oppkjøp i Sverige og Norge, kombinert med sterk organisk vekst, så hadde Nomor i 2019 blitt Europas fjerde største selskap innen skadedyrkontroll. Og omsetningen var femdoblet siden Norvestor kom inn. Og så er det sånn at dere gjerne kan stille spørsmål til Kristoffer og Fredrik underveis, enten i chatten her, eller så kan dere sende dem helt anonymt til meg på eav@nvca.no, så stiller vi de underveis. Og mer er det egentlig ikke å si fra min side, så jeg gir bare ordet videre til første taler ut. Kristoffer, vær så god. Takk, skal vi se. Da ser det ut som vi kanskje har skjermen opp å gå også. Så tusen yes. Takk, Ellen. Og veldig hyggelig å få bli invitert til NVCA frokostseminar. Jeg tenkte jeg skulle fortelle veldig raskt om Verdane introduktivt, og så gå gjennom mer liksom, buy and build eksempler etterpå. Kort fortalt så er vi... forsøker vi å være veldig, veldig gode på teknologiselskaper som vokser. Vi har holdt på siden 2003. Vi er rundt 80 ansatte, og tror jo også egentlig på det å være, kall det lokale i de markedene vi opererer, selv om vi er globalt organisert. Vi har rekruttert kraftig de siste årene, og også forsøkt å diversifisere, så vi er stolte av å liksom være oppunder 40% kvinneandel. Og så har vi en voksende kommittert kapital. Nå har vi passert 3,5 milliarder euro under forvaltning. Og vi eier rundt 100 selskaper i dag. De selskapene fordeler seg over tre megatrender som vi tror veldig på. Vi tror veldig på at konsumere i økende grad digitaliseres. Vi tror jo selvfølgelig veldig på at forretningsverdenen også har lyst til å bli mer effektiv gjennom verdiskapende programvare. Og så tror vi veldig på at samfunnene våre kommer til å bli mer og mer bærekraftige. Og dette tror vi er trender som egentlig også spiller ganske godt sammen, som ofte også kan gli litt over i hverandre. Digitaliseringen av konsumer er ofte litt mer typ sånn... brand-drevet, kanskje litt mer innovativ, ligger litt lenger foran, som vi ser på en måte spiller godt inn i kombinasjonen her. Mens software-biten, som handler om å effektivisere, kanskje er litt mer strategisk, langsiktig, og selvfølgelig da handler om effektivisering. Og innenfor det vi kaller sustainable society, så er det jo liksom mer hvordan man kan bruke teknologi til å bli mer bærekraftig. EdTech har vi gjort en del innenfor, og e-helse og sånne type ting. Og sånn sett så er jo liksom en ideell Verdane-investering en som på en måte kanskje spinner litt over alle trendene. Selskapet vi skal se på i dag er jo på en måte litt consumer-inspirert, siden det er på en måte marketing og voice of the customer software, men selvfølgelig også godt inn i software-kategorien. Litt om hvordan vi jobber med selskapene. Vi har jo da teknologiselskaper, så det er klart at vi er veldig teknologitunge. Også har vi vekstselskaper, så det er jo typisk selskaper som
ikke er 5 ansatte, det er kanskje 50 ansatte eller noe sånt. Vi er ikke 5000 ansatte, det er kanskje opp til 500 ansatte. Selskaper som gjerne vokser mer enn 20%, er et marked som vokser mer enn 20%. De trenger ikke å være lønnsomme, men de aller fleste selskapene vi går inn i er lønnsomme. Så det er på en måte sånn man ville sett på liksom den fasen mellom venture og buyout på en måte da. Så brygge de mange av de flotte, fine oppstartsselskapene vi har, som liksom egentlig har lykkes, men brygge dem over i å bli store selskaper og hjelpe dem å bli globale ledere. Måten vi gjør det på er jo selvfølgelig at vi jobber veldig tett med teamene. Og på en måte vi vet hvilken reise de skal ut på, så vi vet akkurat på en måte hvordan på en måte man skal rigge teamene og hvilke type kompetanse man trenger å legge til etter hvert som man trenger mer og mer struktur kanskje for å liksom ikke snuble i en sånn vekstreise. Vi har også utviklet på en måte en toolkit og et team som jobber med funksjonell ekspertise, som heter Verdane Elevate, hvor vi har en 20-ish mennesker som er eksperter innenfor marketing, eller teknologi selvfølgelig, eller analytics, eller talent, og som går inn i fasen før vi kjøper selskapene, og gjør sine analyser av de ulike funksjonelle områdene, og så brygger de det over i eiefasen, hvor de hjelper selskapene. Vi føler at vi er veldig datadrevne der, så når man på en måte ser på mange like selskaper og er en spesialistinvestor sånn som vi er, så vet vi hvordan et bra software-selskap ser ut, eller hvordan et bra konsumerselskap ser ut, fordi vi eier 100 stykker av de, og fordi vi ser på veldig mange flere også i løpet av et år. Og det å bruke data til å sammenligne er noe vi tror veldig på, så lenge man sammenligner epler og epler, selvfølgelig. Og så forsøker vi å bygge gode økosystemer for læring, hvor selskapene kommer inn. Og selvfølgelig da, når du kommer inn som CFO i et veksttech-selskap, så møter du 99 andre CFO-er i et veksttech-selskap som du også kan lære av. Vi hjelper selskapene ut i verden, og er selvfølgelig veldig produkt- og teknologifokuserte. Så det skal vi også se litt på i dette DaPrecy-caset. Og så, som mange andre spiller innenfor vår bransje, så gjør vi mye oppkjøp. Jeg tror vi gjorde opp under 30 såkalte bolt-ons i fjor, totalt i porteføljen. Og blant annet gjennom buy and build som strategi. Så det var vel den obligatoriske 5-minutters pitchen før vi går over på dagens tema. Og jeg tenkte først å si litt generelt om buy and build. Altså det er jo mange definisjoner på buy and build, slik som jeg opplever det. Men sånn som vi ser på det i hvert fall, så er det en ganske sånn eksplisitt strategi for å på en måte, hvor du allerede før du går inn i første selskap, har en hypotese om hvordan du skal utvide gjennom M&A. For å være helt ærlig, så er ikke det egentlig det vanligste vi gjør. I og med at vi jobber med vekstselskaper, så kjøper vi ofte selskaper som er i en vekstfase, hvor vi har tro på det konkrete selskapet. Og i mange tilfeller så kan det også være tricky hvis man skal begynne å slå sammen mange selskaper som er i en vekstfase, for det at du kanskje liksom spenner litt bein på den veksten. Men i mange tilfeller så gir det også mening, og det er en ekstremt kraftig strategi da, hvis man får den til å fungere, men også kanskje en vanskelig strategi. Og i dagens marked, hvor på en måte multipler er ganske høyt, og selskaper er ganske høyt priset, så er det en veldig god strategi, tror vi, for å kunne skape verdi. Og som man ser av på en måte den grafen nede i høyre hjørne her, ikke fra Bain sin årets Bain-rapport, men fra fjorårets Bain-rapport,
så ser man at global add-on acquisitions har steget masse siden 2003 når Verdane I og for seg ble grundet. Og spesielt liksom de segmentene som på second, third, fourth, fifth acquisition, som egentlig kanskje det som defineres som buy and build. Jeg så at det var et spørsmål, Ellen. Ja, det går egentlig på om det mulighet å få sendt presentasjonen din I etterkant. Så det kan du jo svare på etterpå, eller nå hvis du vet det, men det var mer et sånt. Det sikkert mulig. Sikkert mulig. Ja, så bra. Fordelene med buy and build jo åpenbart at når man slår sammen flere selskaper, så kan man som oftest ta ut synergier. Enten synergier I form av kostnadskutt, eller synergier I form av kompletterende egenskaper. Vi opplever også at hvis man ser etter en type selskaper, så kan man ofte treffe flere, for det flere som på en måte tidlig I funnelen. Blant annet så gjorde vi altså før covid I 2018-19 så vi på HR software, altså talent retention som et veldig interessant marked. Men vi fant ikke noen selskaper som rett og slett var på en måte store nok. Og det vi gjorde da var at vi fant fire selskaper, ett I hvert nordisk land, og så kjøpte vi de, og så slo vi de sammen og rebrandet det som et av våre dagens porteføljeselskaper som heter Talentech. Så det kan også være en måte å liksom komme inn I et område som man synes spennende, men hvor ikke man nødvendigvis finner et selskap som på en måte I den størrelsen man vil ha. Det vi også ser at det signifikant multipel arbitrasje når man slår sammen selskaper. Og det betyr at et selskap som på en måte verdt kanskje en 8 ganger EBITDA I den størrelsesorden det hvis du slår sammen fire selskaper med 8 ganger EBITDA, så det klart at de blir fire ganger så store, men det kan godt hende at den multiplen også går fra en 8 ganger til en 12 ganger for eksempel, fordi at kjøperuniverset rett og slett mye større, og fordi at selskapet mye sterkere, kanskje, når det større enn når de fire små. Og så litt på ulempene. Vi har vært innom at det ganske hardt å på en måte gjennomføre. Kan være ganske tøft på organisasjonen og sikkert masse andre saker. Personlig så har jeg vært CFO, COO eller operating roller I en 3-4 forskjellige private equity eide selskaper. Blant annet Visma, som vel kanskje Norges beste eksempel på buy and build. I Visma så kjøpte vi et sted mellom 10 og 15 selskaper I året. Og på en måte slo det inn I konsernet. Og det klart at det en egen prosess å få det til å spille organisatorisk, hvis man gjør mye oppkjøp og liksom få kulturer til å matche og prosesser til å fungere, og så videre. Så det kan være en ganske krevende strategi også. Men igjen, det som krevende ofte det som har en tendens til å skape alfa. Så tror vi at det en veldig, veldig viktig strategi fremover. Og så spesifikt eksempelet vårt på Dapresi. Dapresi I og for seg eksistert lenge. Og noen sånne selskaper det som på en måte I industrier som ikke helt har tatt av enda. Markedet vokser ikke så mye. Vi gikk inn I 2017. Da hadde de 55 ansatte, 55 millioner SEK I revenue. På det tidspunktet hadde de vokst 100% siste kanskje 3 årene eller noe sånt. Så de hadde på en måte var inne I en veldig god steam. Hadde 75% recurring inntekter og var selvfølgelig ikke lønnsomme, men vi så det var god underliggende lønnsomhet. Og akkurat da så tenkte vi at dette markedet med liksom visualisering av markedsdata som vi ser på høyresiden her,
virket veldig spennende. Altså, og vi hadde en slags hypotese om at her så kunne vi på en måte gjøre konsolidering. Og så vi egentlig ganske lenge etter potensielle oppkjøp. Og vi var i mange dialoger. Og spesielt et norsk selskap som vi syns virket veldig spennende, men som var litt vanskelig å få tak i, skal vi være ærlige. Og det er jo også egentlig en veldig interessant historie. En utrolig imponerende fyr egentlig, som heter Alexander Wiik. Som jeg tror han har en bachelorgrad fra Harvard, jobbet i New York. Liksom slo seg opp på forsikring i USA. Og så tok han opp og startet et selskap sammen med broren sin som het Excelera. Som steg fra liksom en markedsverdi på tror det var $700,000 til $12 milliarder på ett år på amerikanske børser. Den største verdiøkningen et selskap noensinne har hatt på de amerikanske børsene, med 74,000%. Dette var jo selvfølgelig da under dotcom-bølgen. Han klarte også å selge unna ganske mye aksjer før boblen brast, så han fikk ut, jeg tror, $250 millioner. Og så brukte han det til å investere. Og så blant annet i Confirmit, som jeg tror er på en måte det mest internasjonale norske selskapet som man kanskje ikke har hørt om, som driver med Voice of the Customer software. Kjempestore. Alltid vært på en måte på topp i Gartners magiske kvadrant, for de av dere som kjenner den. Og veldig, veldig gode i sin nisje. Men i 2007 så tror jeg han gjorde noe valutaspekulasjon og kom i krangel med Deutsche Bank. Deutsche Bank ville ha igjen en del av de pengene som var tapt. Og de brukte mye tid i retten med Alexander Wiik. Noe som egentlig følte vi gjorde at Confirmit, dette selskapet til Alexander Wiik, satt litt grann fast i på en måte en eiersituasjon som ikke nødvendigvis var heldig for selskapet. På et eller annet tidspunkt så ble dette selskapet tvangssolgt, og da var vi heldige å få tak på det. Og vi slo det sammen med Dapresi for å skape på en måte en topp tre global voice of the customer vendor. Vi så enormt potensial i dette Confirmit-selskapet. Liksom kjempesterk på teknologi, men med litt sånn, kallet, kanskje fanget de siste 4-5 årene. De spilte veldig godt sammen med vårt Dapresi-selskap. Så vi kunne på en måte, en, ta ut ganske mye synergier. Vi fikk også på en måte boostet Dapresi. Og de hadde også kompletterende produktsuite. Så det ble en veldig, veldig sterk kombinasjon for oss. Og vi kan også se på tallene her. Nå ser jo på en måte veksten til Dapresi ut liten her, selv om den egentlig ikke er det. Men med oppkjøp av Confirmit så ser vi at det er et ganske signifikant hopp i omsetning fra 2018 til 2019, og også at det gir gode utslag på lønnsomheten. Og så ser vi at det dipper litt til 2020, og der handler det vel om også at liksom vi måtte kalle rydde opp litt da, i en del revenue streams som ikke nødvendigvis var sunne. Og så, etter det, så har det egentlig gått ganske fort. Vi har gjort flere mindre oppkjøp. Men vi har gjort et annet oppkjøp som vi synes også er verdt å ta med. Hvor vi slo sammen Confirmit Dapresi med noe som heter Focus Vision, som er et stort amerikansk market research software. Eid av EQT, faktisk. Så vi har gått i samarbeid med EQT. Market research var på en måte 50% av Confirmit sine salg. Så de hadde noe av samme kundesegment, men de hadde veldig liten overlapp i kundebase. Her sånn, så fikk vi på en måte signifikant de-risket Dapresi-investeringen, og egentlig også Confirmit-investeringen ved å på en måte slå sammen sånn at det ble et større og mer lønnsomt, raskere voksende selskap. Igjen så var teknologi
teknologi I senter, så veldig sånn kompletterende software som gjorde at vi kunne på en måte lage en veldig god suite ut av det. Og også selge da presis sitt produkt til Focus Vision sine kunder og Focus Vision sine produkter til Confirmit sine kunder. Og nå så har vi jo da egentlig en global leder. Vi har 65% av omsetningen I USA. Det har gått fra, som dere ser, 74 millioner euro, altså 740 millioner ish da, I omsetning, til litt over 1,5 milliard I fjor. Økt lønnsomheten signifikant. Og vi har jo også egentlig det som vi kom inn på her med liksom multiple arbitrasje, ved at det blir et større og sikrere selskap, så har vi gjort litt over to gangeren på vår Confirmit investering på under et år. Altså en veldig, veldig god IRR. Og så det jo som I mange andre buy and build saker, at når man slår sammen sånne selskap, så vil man jo skape en unison kultur. Man vil liksom være ett lag. Man vil være ett stort selskap. Og det jo nå på en måte neste steg I vår reise. Så for et par uker siden så rebrandet vi det nye selskapet til å hete Forstad. Eller som kommer fra første, altså number one på svensk. Som en global leder innenfor kvantitativ og kvalitativ market research software. Og da har vi på en måte tatt den basen I et veldig, veldig interessant marked, som vi synes var spennende, et lite ulønnsomt Nordkjøping-selskap med 50 millioner SEK I omsetning, til at vi største eiere og har kontroll I et selskap som omsetter for I overkant av nesten 1,7 milliarder svenske. Global leder. På egentlig mindre enn 4 år. Og da, det på en måte, for oss så det liksom buy and build I et nøtteskall, hvor man på en måte finner en plattform som man ekspanderer mye raskere enn det man klarer organisk. Da. Så det var det egentlig det jeg hadde tenkt å si om buy and build. Så bra, tusen takk Kristoffer. Det var veldig spennende å høre om. Og det har kommet et par spørsmål også. Det ene går til dere begge to, men du kan få svare på det først. Hvor mange tilgjengelige targets, eller hvor mye tilgjengelig omsetning for oppkjøp må dere se I en bransje for at det skal være komfortable med at det tilstrekkelig til en buy and build strategi? Ja, det kommer jo veldig an på, spør du meg, altså. Men ofte, de gangene vi har gjort buy and build, så har vi jo gått inn I investeringsfasen med det første selskapet, og det tror jeg også egentlig funker best, med på en måte en veldig, veldig high conviction list, med på en måte sekvensielle oppkjøp, som vi også egentlig har snakket med. Så I TalentTech-case, der hadde vi jo på en måte snakket med alle bolagene samtidig, og så bare eksekverte vi på det sekvensielt. Og det tror jeg egentlig det som fungerer best, versus I Dapresi, hvor vi hadde en lang liste med mulige targets, men det lot vente på seg litt grann også før det liksom skjøt ordentlig fart. Mm. Så bra, et spørsmål til. For du sa innledningsvis at det kan være risky å slå sammen selskaper som vokser, fordi man kan risikere å spenne bein på de selskapene. Hva viktig for å klare å unngå det? Ja, og der det mange strategier. Det som vi gjorde litt I Visma var jo at vi på en måte I første, altså vi gjorde masse oppkjøp, og så innlemmet vi det I konsernet ved på en måte noe kulturelle initiativer og noe rapporteringsinitiativer, men hvor vi egentlig ikke gjorde så mange fusjoner og dro ut noe særlig synergier.
Og spesielt når vi investerte i vekstselskaper, så lot vi det egentlig, da fikk de på en måte støtte fra et større konsern, men vi lot dem også på en måte fortsette sitt liv litt grann. Inntil timingen var perfekt. Og det finner man ut av underveis, når på en måte timingen er perfekt. Det kan være når liksom, man er moden, eller hvis det skjer en eller annen event som på en måte trigger at dette, nå passer det, eller sånn type ting. Og det tror jeg jo kanskje litt var vår strategi i Dapresi-case, hvor vi hadde et selskap som vokste liksom 50% i året. Og så lenge de gjør det, så er det på en måte ok, og så dukker det opp en mulighet, sant? Så selv om du også sa innledningsvis at dere vet veldig mye av hva som skal skje fremover, så må man også snu seg rundt og hive seg på sånne muligheter på ganske kort tid da. Ja, det, ikke sant, det er viktig, ja, det er akkurat det, altså, man må jo liksom man kan ha hypoteser om at A og B stemmer, men man skal ikke undervurdere timing. Altså. Et spørsmål til også. Når slutter veksten for dere? Altså når er selskapet, i dette tilfellet det er precis stort nok til at dere slutter å bygge på det? Nei, altså vi er jo en eier som liker å bygge så lenge det er noe å bygge med, holdt jeg på å si. Men alle private equity-reiser tar jo på en måte slutt på et eller annet tidspunkt, i og med at fondene våre har en begrenset levetid. Så vi går inn i hvert case med liksom en hypotese om hvor lenge vi skal eie det, og hva vi skal gjøre før vi skal selge. Og så kan det godt hende at det med hva vi skal gjøre kan flytte seg i tid, men den hypotesen om på en måte hvor lenge vi skal eie det, den forsøker vi å holde oss til da. Så bra. Jeg tror vi lar det være med det i denne omgang til deg, Kristoffer, og så gir vi ordet videre til Fredrik Korterud i Norvestor. Fredrik, han er tidligere styreleder i Nomor og skal fortelle oss mer om det caset. Så hvis du er klar, Fredrik, så gir jeg ordet rett videre til deg. Takk for det, Ellen. Skal vi se om vi får opp presentasjonen min her også. Der ser forhåpentligvis alle den. Takk for introduksjonen. Hyggelig å få dele noen tanker om Buy and Build med dere. Tenkte jeg kunne først si et par ord om meg selv. Har vært i Norvestor siden 1999. Ble partner i 2010. Så jeg har holdt på med Buy and Build i ganske mange år, ansvarlig for det segmentet vi kaller Business Services, som er akkurat det høres ut som, tjenesteselskaper mot B2B. Jeg har jobbet med en rekke selskaper som har hatt Buy and Build som en viktig del av verdiskapningsplanen da vi gikk inn. Ikke den eneste planen, men en sentral del av det. Sortera innenfor avfallshåndtering i Nomor, som vi skal snakke mer om litt. For Service, VNI og Smart Retur, alle selskaper som er i porteføljen i dag, og der vi har gjort Buy and Build i større og mindre grad i alle selskapene. Så vi er jo en aktør som er litt annet segment enn Kristoffer og Verdein. Vi er vel kanskje en litt mer rendyrket buyout aktør, som typisk går inn i litt mer modne selskaper, fortsatt med en betydelig vekststrategi og vekstambisjon, som er en veldig sentral del av strategien til Norvestor, har vært i alle år siden vi startet opp på begynnelsen av 90-tallet. Men det er med en noe mer høyere krav til at det er et modent selskap og med en inntjening og så videre enn det typisk kanskje Verdein ofte går inn i. Vi er en klart nordisk aktør i den forstand at vi har nordisk tilstedeværelse. Vi har kontorer i de fire nordiske landene. Vi har som vår paradegren å typisk starte med et norsk selskap, et svensk selskap, eller i nyere tid for den saks skyld et finsk selskap, og ekspandere både i landet der selskapet allerede er, men også å gå nordisk, og da ofte gjennom Buy and Build. Det
skal du etablere deg et helt nytt marked, som også kanskje et annet land, så det for vår erfaring at det lavere risiko og større sjanse for å lykkes gjennom å etablere seg via et oppkjøp enn å gå organisk. Selvfølgelig unntak fra det, men jeg vil si det er den der fremgangsmåten vi har best erfaring med. Kristoffer snakket jo en god del om rasjonale for å gjøre buy and build, og jeg skal ikke gjenta det han har sagt, men fra vår side så perspektivet ofte at det må alltid selvfølgelig ligge en industriell logikk og et industriell fornuft i bunnen for å gjøre det, og bygge stort bare for å bygge stort uten at det er en god industriell logikk i det. Det blir sjelden bra. Det er også viktig at du starter med en plattform som er plattformen med stor P, og som er en naturlig ledestjerne i dette buy and build-løpet ditt. Det å slå sammen jevnbyrdige selskaper med ulike ledelser fra dag 1, det kan gå, og Kristoffer forklarte et eksempel på at de har gjort det, at det lykkes, men det er da må man ha en veldig god plan og en god avklaring, føler vi, på hvem er det som skal være ledelsen for å kjøre mange små selskaper i parallell med ulik ledelse, der det ikke er en tydelig overordnet ledelse, har vi smertelig erfart at det kan bli på utfordringer. Ellers så er det jo, vi er jo et exit-orientert miljø. Vi er en midlertidig eier som alle andre innenfor PE, og formålet vårt og motivasjonen for en buy and build er jo ofte også å bygge et selskap som fremstår som en attraktiv exit-kandidat, og bygge et selskap som passer godt inn hos en industriell kjøper, for eksempel, eller som er en solid plattform for en større PE-aktør som ønsker å fortsette med en europeisk ekspansjon, for eksempel. Så vi har jo alltid dette exit-perspektivet i med oss når vi gjør buy and build for å bygge et attraktivt selskap. Man ønsker for eksempel ikke å bygge et selskap som består av så mange ulike deler, ulike forretningsområder, at det egentlig ikke passer inn hos noen. Og så ender det opp med å måtte selge selskapet i ulike deler, og det kan være veldig fornuftig og lønnsomt i noen tilfeller, men det er sjelden en del av planen. Så dette exit-perspektivet og det å bygge et attraktivt selskap ligger alltid som et fundament i bunnen. Eller så har vi jo alle disse andre tingene som Kristoffer snakket om med multiple ekspansjon, hvor du typisk skal kjøpe add-ons billigere enn den exit-multiplen du håper å få til å realisere som en del av et større selskap. Så tenkte jeg gå da litt inn på Nomor spesifikt som case. Nomor er da et selskap, både var og er. Dette er et selskap vi har eid og solgt, så vi er ikke lenger inne i det, men Nomor er da et selskap inne på skadedyrkontroll, som er jo en bransje for spesielt interesserte, vil kanskje mange tenke. Det er veggelus og kakerlakker og mus og rotter og enda verre ting enn det, så man har lært mye om det gjennom å være eier i Nomor i 5 år. Veldig interessant bransje sett fra et investeringsståsted. Du har på en måte, du tikker alle boksene på bransjen som sådan med det er lite syklikalitet, det er en sterk underliggende vekst av ulike årsaker. Det blir mer og mer skadedyr av klimatiske grunner, av reisemønstre og så videre. Du har en stor grad av såkalt recurring revenue, du har lange kontrakter med kunder, skadedyrene de kommer hvert år, du trenger ikke bekymre deg for at det ikke blir mye veps som må fjernes om sommeren i Sverige. Og du har mye forskuddsbetalinger, attraktiv profil på kontantstrøm, lite capex. Så generelt veldig attraktiv karakteristika ved bransjen som sådan. Vi hadde snakket med Nomor i nærmere 4 år før vi faktisk fikk til å gjøre investeringen.
møtt hovedeierne og ledelsen, som var de samme menneskene, mange ganger og blitt godt kjent med dem. De var hele tiden litt for små for oss i forhold til størrelsen på fondet og størrelsen på investeringer vi kunne gjøre. Så vi måtte ha en veldig lang flørteperiode på 4 år før det endelig var store nok til at vi faktisk kunne gjennomføre dette. Men da hadde vi allerede en ganske god plan, som vi da, siden vi da hadde snakket om hva vi skulle gjøre i 4 år. I 2014, som var det året vi gikk inn i Nomor, så Nomor ut omtrent som følger. De hadde en veldig klar nummer 2-posisjon i Sverige. De var kun i Sverige. Anticimex var den soleklare markedslederen med kanskje 85% markedsandel. Så hadde kanskje Nomor 10%, og så var det en 3-4 mellomstore aktører i tillegg til det, og så var det en rekke mindre. Så generelt globalt så kan man jo si at skadedyrkontrollbransjen er en av de mest fragmenterte bransjene som finnes, med unntak av Sverige spesielt. Sverige er kanskje det mest konsoliderte markedet i verden. Det var det da, og det har blitt enda mer sånn etter at vi gikk ut av Nomor. Og Norden for øvrig er også relativt konsolidert, men ellers er det veldig fragmentert. Vår hypotese her var at i tillegg til å bygge videre på den, for det var, Nomor hadde en sterk underliggende vekst, de hadde en veldig bra utfordreposisjon til Anticimex i Sverige, og tok stadig markedsandeler fra Anticimex ved å være den lille utfordreren, den som er mer kundeorientert, mer lettbent, mer villig til å tilpasse seg kundens ønsker og så videre, kanskje særlig overfor litt mindre kunder. Så det var en attraktiv underliggende veksthistorie man kunne bygge videre på, rent organisk her også, så det var ikke sånn at vi var helt avhengig av å gjøre denne buy and build-reisen for at det skulle fremstå som en attraktiv investering og for at vi skulle lykkes, men vi så at det var en spennende tilleggsmulighet. Og der vil jeg vel si som svar på det spørsmålet som kom litt tidligere her, som Kristoffer svarte på, vedrørende hvor mye buy and build-potensial må du se for at det skal være attraktivt nok. Og da vil jeg vel si at hovedregelen er vel at du vil gjerne gå inn i investeringer der den organiske reisen i seg selv er attraktiv nok, men at du har buy and build som et tilleggsdimensjon. Så jeg vil si det er hovedregelen, men i økende grad så bidrar jo på en måte konkurransen i markedet om å komme inn i de attraktive plattformene til at du kanskje må lene deg litt lenger fram da, på det, og for å kunne forsvare den investeringen du må gjøre i plattformen, så må du så ta inn noe av buy and build du på en måte stiller strengere krav til, selv om du faktisk må få gjort. For å få den avkastningen du ønsker deg. Men det er vanskelig å si noe eksakt om akkurat hvilken prosent man ser for seg. Og hvis det er sånn at det er en, kall det en nødvendighet at du lykkes med buy and build, da vil jeg si da er det en ganske viktig forutsetning at du gjør sånn som Kristoffer fortalte at de hadde gjort i et av casene, nemlig da snakker du med flere av add-on-mulighetene i parallell, sånn at du nærmest har linet opp og kan vite at du får til dette her enten samtidig med eller i ganske rask rekkefølge etter at du har gjort plattforminvesteringen. Vi så også at i tillegg til Sverige så var det attraktive muligheter i de andre nordiske landene. Det var mer fragmentert i Norge, Finland, Sverige enn det var i Norge, Finland, Danmark, unnskyld, enn det var i Sverige. Så vi så at det var muligheter til å gjøre tilleggskjøp der også. Og vi startet faktisk med å ta kontakt med enkelte av disse før vi gjorde investeringen i Nomor, så vi hadde en viss føling med hva som kanskje kunne være mulig å få til, og en viss føling med hva som ikke var mulig å få til. Når vi ser på Nomor som en plattform for buy and build, så hadde de en del karakteristika som man kan egentlig trekke ut som litt generiske også, i forhold til hva vi føler er viktig for at det skal være en solid plattform.
Och där är på toppen av listan är ledelsen. Ska du göra buy and build så är du nödt att ha en ledelse som är stark nog, god nog till att både kunna vara med och göra uppköpen samtidigt som du ska driva sällskapet vid sidan av. För detta är ju inte det är ju snack om att flytta med daglig drift och göra uppköp istället. Det är ju snack om att göra bägge delar. Och vi från Norvestor kan ju göra mycket av det processuella och göra mycket av jobben med att göra uppköpen, men man önskar aldrig att göra uppköp som inte ledelsen är enig att det är förnuftigt att göra. Och det är trots allt ledelsen som må stå för huvuddelen av integrationen som följer därefter och så vidare. Så det att ha en ledelse som är stark nog, det är helt avgörande. Och det hade vi här. Två stycken som hade gjort en form för management buy-in några år före vi kom in. Så de var också huvudägarna före vi gick in i Nomor. Hade jobbat i sällskapet med väsentligt större störelse och med större komplexitet än Nomor. Hade varit med att göra M&A, hade varit ägd av private equity tidigare. Och hade också erfaring från integration. Vi såg också att Nomor hade de bästa marginerna i branschen. De var väldigt starka på drift. Detta är ett tjänsteselskap, så marginerna här ligger ju i alla summorna, alla detaljerna som går på att drifta och optimalisera bruken av personal runt på skadedyrs uppdrag, sørge för att de gör 12 uppdrag om dagen, inte 8. Sørge för att de gör uppdragen i en logisk rekkefølge och så vidare och så vidare. Massa små detaljer som är viktiga i alla tjänsteselskaper. Ett annat förhåll som är väldigt viktigt i tjänsteselskaper som vi har jobbat med i många år och i många olika settinger, och det är alltid det samma svaret, och det är kultur. Man levererar ju ett människa som gör en tjänst, så kulturen i sällskapet är helt avgörande i denna typ av verksamheter. Nomor hade en väldigt stark kultur som startade på toppen och gick ned genom hela organisationen, och de hade klart att bygga en sån, vad ska man säga, fandenivoldsk konkurrensorienterad can-do kultur som gjorde att det att göra uppköp, det blev sett som en positiv utmaning. Så när avdelningen i Norrköping fick veta att de skulle få en integreras en ny avdelning i sitt lokala kontor, så var det liksom yes, kult, nu kör vi på, nu ska detta bli bra. Har du inte den kulturen så kan du få en akkurat motsatt effekten och frykt för ändring, och kommer jag inte missa jobben och blir den nya som kommer in den flinkare än mig och så vidare. Det hade vi väldigt lite av i Nomor. Och då får du en fantastisk genomföringskraft, och du får också ett väldigt vad ska man säga, en god hamn för de nya som kommer in, som blir tatt emot på en god måte. Det var också ett attraktivt bilde vad gällt möjligheten för att genomföra dessa uppköpen. Som nämnt så hade vi ju snackat med en god del targets allerede före vi gick in i Nomor. Och det var väldigt tydligt att i denna branschen som det är i många andra branscher, och det är hvor du har typiskt någon stora internationella giganter eller dinosaurer som dessa små mindre sällskapen gärna kallar det. Och som någon grundare som kanske har jobbat i en rentokil eller Anticimex tidigare, så har de brutit ut och startat sin egen verksamhet för de ville göra det på en annan måte, så har de varit duktiga, klart att bygga upp en fin verksamhet, och har i alla år kämpat med nebb och klör om att ta kunder från de stora och slå de stora. Det är en väldigt stark, det var utpräget starkt i denna branschen här, så många av de vi snackade med, de ville ju inte för sitt bara liv sälja till Anticimex eller Rentokil, även om de hade blivit banken på dörrarna vart år i de sista 10 åren med från dessa och andra också om de inte ville sälja. Nomor framstår ju då som en som var mer av den samma typen som de var, nämligen en som hade kämpat mot Anticimex i alla år i Sverige, som både kunde få vara med på ägarsidan vidare. De trengte inte att sälja allt. De visste att vi går in i Nomor, så blev det inte det samma, vad ska man säga,
synergiblodbadet ved at de nødvendigvis ble innlemmet og bare tatt ut som en kostnad fordi Antistimex eller Netokil allerede hadde så mange mennesker på plass og hadde noe å putte det inn i. Novomor var mer en veksthistorie hvor man hele tiden trengte mer folk man hadde ikke nødvendigvis så sterk tilstedeværelse på det lokale stedet der man gjorde oppkjøpet. Da det et spørsmål her, sier Ellen. Om vi skal ta det til slutt, eller hvordan vi gjør det? Vi kan godt ta det med en gang. Det et spørsmål om ledelse og kultur. Ledelse og kultur viktig, men hvordan tester dere det? Det tester vi, jeg vil si, for eksempel å bruke 4 år på å snakke med dem før du gjør investeringen, er jo en fin innfallsvinkel. Vi pleier ikke å ha luksus med å kunne holde på så lenge, dessverre. Men i forbindelse med due diligence, når vi gjør investeringer, så gjør vi jo såkalt management audit, hvor vi har spesialiserte konsulentmiljøer inne som gjør en sånn 360 grader inside, outside in og what have you, gjennomgang av ledergruppen og kultur. Og på hvert fall du får ganske godt bilde av ledelsen og dynamikken i ledergruppen. Så kan du nok ikke, normalt er det jo en viss konfidensialitet knyttet til disse prosessene, så du kan ikke gå ut og snakke med alle langt ned i organisasjonen, men du får en ganske godt inntrykk gjennom det. Og så gjør man jo referanser, hva disse personene har gjort i tidligere jobber og så videre. Men jeg vil si mye av det ligger på de samtalene og den dialogen du har underveis i selve investeringsprosessen da. Men det er jo et ekstremt viktig tema og en viktig forutsetning for at vi skal ønske å gå inn i et selskap, at det der er på plass. Og det er vanskelig å måle, så det er jo alltid en viss risiko knyttet til det. Men vi gjør i hvert fall en betydelig jobb med å avdekke så mye som mulig om disse tingene er på et akseptabelt nivå eller ikke. Da. Mm. Har du noe å legge til deg, Kristoffer? Nei, helt enig. Vi er veldig sånn, noe er jo på en måte, hva heter det, kulturell match også mellom oss som investor og selskapet, sånn som Fredrik snakker om. Og så tror vi jo veldig på å liksom teste kulturen via strukturerte management assessments, men også employee net promoter scores, og, altså sånne type ting også, hvor man liksom server de som jobber i selskapet, om de trives eller ikke. Mm. Så bra. Bra, da fikk vi svart ut det. Da fikk vi svart på det. Punkt 2 på dette med situasjonen rundt muligheten til å gjøre buy and build, det var jo også i Sverige, så som jeg nevnte, Antistimex hadde kanskje 85% markedsandel. Det betyr at de var mer eller mindre, de kunne ikke gjøre oppkjøp i Sverige innenfor skadedyrkontroll. De kunne gjøre oppkjøp i andre sektorer de er inne i, men ikke skadedyrkontroll. De gjorde en del oppkjøp, men de kjøpte de egne franchise-tagere, for det var det eneste de kunne kjøpe, for det var mulig uten å kom i konflikt med konkurranselovgivning. Men det gjorde at vi var relativt alene om å holde på med oppkjøp innenfor denne sektoren her i Sverige. Rentokil var til stede i Sverige, men de hadde aldri klart å lykkes. Så da vi kom inn i Nomor i 2014, så hadde vel Rentokil en omsetning i Sverige på 10 millioner kroner eller noe sånt nå, så det var veldig lite. Så de hadde kun tilstedeværelse på et par steder, så jo ikke landsdekkende som Nomor hadde, og det var en ganske viktig element i forhold til det å lykkes med oppkjøpene også, at man var nasjonal og at man hadde en størrelse som gjorde det attraktivt, fordi man skulle kjøpe og komme inn i, og så hadde jo selvfølgelig tilleggspunktet, så det jeg nettopp var inne om, at det var egentlig veldig få som hadde lyst til å selge til Rentokil. For det var den store fienden sammen med Antistimex. Nomor var landstekkende, som sagt, og det var jo også et viktig element, som nevnt, når du skulle integrere disse selskapene som lover hele Sverige for seg. Så særlig i Sverige så hadde jo dette en stor betydning også for å få ut økonomien i det, at du kunne realisere synergier
og faktisk sørge for at integrasjonen ble en positiv opplevelse for både selskapet vi kjøpte og for oss og Nomor. Så hva var det vi gjorde? Vi startet i 2014 startet faktisk med å kjøpe et lite selskap innenfor matsikkerhet, som også et mindre virksomhetsområde i Nomor. 85% omsetningen var fra skadedyrkontroll, men vi hadde et par andre mindre områder også. Men det var først i 2015 vi virkelig kom i gang med roll-upen innenfor skadedyrkontroll. Vi startet med å kjøpe Inspektera, som var nummer tre i Sverige, og så hadde en viss grad av landstekkende alibi, kan man si. De var i hvert fall med og deltok på anbud på større kontrakter som fordret landstekkende virksomhet. Vi kjøpte to selskaper som het Svea, ulikt eierskap, ulike selskaper, men med samme navn av en lang grunn. Og disse var i det svenske markedet da nummer 3, 4 og 5. Så gjennom disse kjøpene i 2015 og 2016, inkludert av noen franchise-tagere som Inspektera hadde, så hadde vi på en måte fjernet det andre, eller det tredje landstekkende alternativet som var i Sverige. Pluss at 3, 4 og 5 var virksomheten med en viss størrelse. Når vi hadde kjøpt de, så var resten veldig smått, typ 10 millioner omsetning og nedover. Så da hadde man på en måte fått etablert en enda tydeligere duopol-lignende situasjon i Sverige, og gjorde det også veldig, hva skal man si, veldig vanskelig å komme inn i Sverige gjennom oppkjøp for andre. I 2017 så begynte vi å rette blikket mot Norge. Gjorde først i 2017 tre mindre oppkjøp av mindre virksomheter i Bergen og Oslo. I det norske markedet så ut som trend som følger. Du hadde Anticimex og Rentekull som gikk to største. Og så hadde du et selskap med Telia som var eid av en gründer som var nummer tre. Også en betydelig virksomhet, 100 millioner pluss i omsetning. Dette var jo selvfølgelig den plattformen vi helst ønsket oss fra start i Norge. Vi snakket med han fra før vi kjøpte Nomor, og flere ganger underveis så holdt kontakten, men han var aldri klar til å selge før vi kom ned til 2018. Vi valgte jo da å gå inn gjennom litt mindre oppkjøp, og da fulgte vi nok mer den strategien som Kristoffer snakket om litt tidligere, at vi gjorde ikke så veldig mye integrasjon. Dette var på en måte, vi hadde to virksomheter, en i Oslo og en i Bergen, og de opererte relativt selvstendig. Vi begynte ikke med noe integrasjon og samkjøring, vi kjørte det under de samme brandsene de hadde allerede. Det var først da i 2018 da vi lykkes med å kjøpe Pelia, så at vi hadde noe å integrere det inn i. Så fra vi hadde kjøpt Pelias, da kjørte vi disse norske virksomhetene sammen og la alt under Pelias og etablerte Pelias da som det ene brandet i Norge. Dette er kanskje for min del i hvert fall, de årene jeg holdt på, det mest ekstreme tilfellet av accretive multiple acquisitions. Vi kjøpte disse selskapene på sted mellom 50-70% lavere multipler enn det vi endte opp med å selge for i exiten i 2019. Nå kan nok sies at vi trodde vel kanskje ikke vi skulle få fullt så mye innvandring. Vi hadde vel ikke våget å håpe på å få en såpass høy multipler som vi fikk da vi solgte, men vi var ganske sikre på at vi ville få en betydelig og attraktiv innvandring da vi gjorde disse kjøpene, så det var helt klart en viktig del av motivasjonen. Og løper tiden her, så jeg skal prøve å være litt rask. Da vi hadde gjennomført dette, så markedene til Nomor omtrent ut som følger. Vi hadde gått inn i Sverige, ferdig konsolidert det svenske markedet, vil jeg si. Nomor Anticimex hadde da til sammen rundt 97% markedsandel. Og de resterende 3% var fordelt på 18 ulike små aktører, hvorav Rentokil var den største med 2% markedsandel. I det norske markedet, litt mindre konsolidert, men vi hadde klart å etablere Nomor da som en nummer 2 aktør etter Anticimex gjennom disse oppkjøpene.
Rentokil, mye sterkere posisjon i Norge enn i Sverige, men nummer tre med rundt 20% markedsandel mot Nomos 27. Og vi anså vel at rundt 15% av den resterende markedsandelen var fordelt på rundt 55 selskaper. Så fortsatt litt mer man kan kunne gjøre i Norge. Vi hadde også hatt dialoger og prosesser i Finland og Danmark uten å komme i mål med de. Men vi så da at i 2019 hadde det allerede et par år pågått en ganske formidabel konsolideringsbølge i den globale skadedyrkontrollbransjen, der Anticimex, Rentokil og amerikanske Servicemaster i særdeleshet, de tre, konkurrerte beinhardt om å kjøpe opp mindre skadedyrkontrollaktører rundt om i hele verden, egentlig. Det startet i USA, og så spredte det seg rundt i resten av verden. Så, og bare for å si noe om fragmenteringen generelt i denne bransjen, så ser man jo på figuren ytterst til høyre at Nomor hadde jo ved det vi hadde gjort blitt faktisk det fjerde største skadedyrkontrollselskapet i Europa, mens resten selvfølgelig mye mindre enn de tre øverste, som er gigantselskaper. Men likevel en omsetning på rundt 500 millioner kroner var faktisk det fjerde største. Med andre ord veldig fragmentert. Og hva vi hadde oppnådd med dette var at Nomor ble på en måte den eneste veien inn i Norge / Sverige / Norden for en som ikke er der innenfor skadedyr og vil inn der. Så skulle man inn der, så var det Nomor man måtte kjøpe. Nomor fremsto også som en av veldig få attraktive buy and build plattformer for ytterligere ekspansjon, for eksempel for en private equity aktør som ville utnytte dette veldig fragmenterte bildet i resten av Europa. Så vi opplevde en veldig sterk innkommende interesse for Nomor, både fra industrielle som ville inn i Norden / Europa, eller eventuelt ville beskytte seg mot at noen andre industrielle kom inn i Norden / Europa. Så man hadde en liksom blanding av offensiv og defensiv motivasjon her. Og det var også flere større P-aktører som så på dette som et spennende videre buy and build-løp i Europa. Så det vi endte med å gjøre var vi hadde en veldig fin prosess sommeren 2019 mot faktisk det var kun industrielle som var med i det løpet, og vi klarte da å få solgt dette til Servicemaster, som er børsnotert amerikansk selskap. Nå trader de under navnet Terminix, som er brandet deres inne på skadekontroll i USA, og de hadde vi faktisk snakket med allerede fra to år tidligere, hvor de hadde kontaktet oss om Nomor, fordi de ville inn i Europa og hadde for så vidt allerede da identifisert Nomor som en av de mest attraktive mulighetene. Så bygde vi jo det en god del større etter det. Så de hadde nok en veldig underliggende sterk motivasjon for å kjøpe Nomor, og hadde konkurranse fra andre som tenkte da, som sagt, på akkurat samme måten. Og vi fikk en veldig god multiple på selskapet, for det var liksom et av få tilgjengelige assets innenfor dette segmentet. Og i og med at alle involverte her forsto at dette sannsynligvis kom til å gå til en industriell aktør, så ble det sånn mulighet som bare var der en gang, og så ville den være borte. Hvis industrielle erfaringen vår er at ofte de er ikke så bekymret for om selskapet blir solgt til PE, for da kan de alltid kjøpe det igjen litt senere. Men går det til industriell, så er løpet kjørt. Så det ble en veldig kompetitiv prosess, og vi fikk en fin reise og syv ganger pengene, 45% internrente på den investeringen. Så det var, da er vi cirka ett minutt over tiden, så hvis jeg kan se. Så da skal jeg kanskje prøve å ikke si så alt for mye mer.
Nei, men tusen takk for det du har delt, Fredrik. Det var kjempespennende å høre om det her også. Tusen takk til dere begge to. Vi litt over tiden, så vi må egentlig bare runde av. Hvis jeg dukker opp noen flere spørsmål, så får jeg sende de direkte til dere i stedet. Jeg skal bare benytte anledningen til å si at det ganske mange andre spennende webinarer på planen før sommeren. Vi skal ha et om EUVECA og LTIF allerede neste uke. Og et sånn oppfølgingsseminar om innføringen av forordningene om opplysninger om bærekraft 3. juni. Og så runder vi av med siste PE for breakfast før sommeren med om NVCA's 20-årsjubileum, hvor vi tar et tilbakeblikk og ser på hvordan bransjen har utviklet seg fra NVCA ble opprettet i 2001 til i år. Så følg med på arrangementssiden til NVCA for mer informasjon om det. Jeg rakk å klemme inn det før vi logger av. Tusen takk igjen, Kristoffer og Fredrik, for at dere deltok, og til alle dere som lyttet inn. Vi ses sikkert snart igjen, så får dere en fin dag videre. Ha det bra!